Hva er den mest spennende delen av jobben som medlem i Nobelkomiteen? Ja, det er jo å finne frem til hvem som skal få prisen, da. Men det er en ganske lang prosess. Vi bruker jo over et halvt år på å bestemme oss, og da ser vi på mange, og mange legges bort, og så sitter vi igjen med de aller viktigste kandidatene til slutt, og så må vi bestemme oss, og så må vi bli enige. Kan du fortelle oss hva som skilte Malala og Kailash fra de andre nominerte? Nei, det kan jeg simpelthen ikke fortelle dere, fordi at jeg kan ikke si noe om hvem som er de andre nominerte. Men vi sier jo i det lederen leser opp når han annonserer navnene, så begrunner vi hvorfor vi valgte disse to, men det betyr ikke at vi sier noe om noen andre. Hva tenker du om ungdom i Norge som dropper ut av videregående i kontrast til ungdommer i fattige land som ville gjort alt for å få seg en utdanning? Ja, jeg snakket faktisk en del med Malala om det i går. Og hun syns jo, jeg tror hun var litt forbauset over å høre at ungdom som hadde muligheten til å gå på skole, ikke benyttet den muligheten. Men dette er jo et alvorlig problem og en stor utfordring. Å klare å lage en skole som blir spennende nok, god nok til at ungdom syns det er verdt å bruke tid på det. Men utdannelse er lett å bære, og man har det alltid med seg når man først har skaffet seg det. Det er den beste investeringen du kan gjøre i livet ditt, å skaffe deg en ordentlig utdannelse. Og med ordentlig utdannelse så mener ikke jeg at det må være en akademisk utdannelse, men at du klarer å finne noe du har lyst til å kvalifisere deg i. Og vi trenger folk på et stort, stort felt i arbeidslivet. Så jeg håper at et godt arbeid med å veilede de unge som faller ut, og å forbedre tilbudet i undervisningen, at det til sammen kan gjøre at færre etter hvert faller ut av videregående. Hva tenker du om Malala og Kaila sitt arbeid? Jeg syns det er et fantastisk flott arbeid, og de står for begge to. Og det har jo også vært veldig spennende å høre dem sammen i løpet av disse Nobeldagene. Så Kailash og hans organisasjon har reddet ut i India over 80 000 barn fra slavelignende forhold, og sørget for at de kommer tilbake i et annet liv. Ofte ved at foreldrene tar dem tilbake. Altså, de er jo, foreldrene er ofte blitt lurt, eller barna er blitt kidnappet. Så han sa at det er svært ofte er foreldrene veldig glad for å få tilbake barna sine. Men så gjelder det jo da å sørge for at de får utdanning. Så det er der Kailash og Malalas arbeid henger veldig, veldig nært sammen. For utdanning er veien ut av fattigdom, og utdanning gir deg en frihet som er mye større enn når du ikke kan lese og skrive og orientere deg i samfunnet og skaffe deg en bedre mulighet og forhåpentligvis en jobb. Hva syns du om at vi ungdommer engasjerer oss? Det syns jeg jo er veldig viktig og veldig flott. Og vi håper jo også fra Nobelkomiteen å ha sendt et signal ved å gi prisen nå til Malala for det fantastiske arbeidet hun gjør, det motet hun viser, den standhaftigheten hun viser. Men ved å gi prisen til den yngste vinneren noen gang, 17 år, så håper vi å vise at ungdom og ungdoms stemme, barn og unge stemmer, betyr noe. For det er dere som skal bære fremtiden, og da er det viktig at dere engasjerer dere, og at vi lytter til dere.
Det er ikke sikkert vi alltid blir enige, men det er veldig viktig at dere engasjerer dere. Tusen takk. Bare hyggelig.